Tyske sikkerhetspolitiet etablerte Falstad fangeleir i 1941. Den var en av de mest brutale i Norge, likevel historien om den lite kjent. I kveldens dokumentar forteller 7 tidligere fanger om sine opplevelser der. Vi hadde hørt om Grini og gutta på skauen. Men ingen hadde fortalt oss at det også skjedde her. Like ved der vi selv hadde vokst opp. En time nord for Trondheim, like ved fjorden, der ligger bygda Ekne. Ikke langt ifra skolen og kirka lå det en tysk fangeleir under krigen. Og like ved lå Falstadskogen, skogen som var leirens rettested. Her ble omtrent 250 mennesker henrettet under krigen. Det tidligere skolehjemmet for vanartede guttebarn ble i 1941 overtatt av det tyske sikkerhetspolitiet. Falstad skulle nå fungere som politisk fengsel for motstandsfolk og en dødens ventesal for mange. Når jeg kom dit, da så jeg den påskrift SS Strafgefangelager. Så var jeg klar over hvor jeg er kommet. Det er vei til, kan jeg si, til helvete igjen, forstår du. Det var rett og slett et helvete, slik vi forestiller oss at det må være der nede. Så gale var det. Du visste ikke om du kom levende tilbake igjen fra møkka som du lå og grov i, altså. Det rare er at når jeg tenker tilbake og sånn på Falstad, så er det i grunnen de småpussige episodene som jeg husker best, og ikke det jævlige. På mange måter så er jeg glad for jeg fikk det med meg. Den andre siden av det. Omkring 5000 norske og utenlandske fanger satt i leiren under krigen. Fangene var inndelt i ulike kategorier, og et symbol på fangedrakten symboliserte hvilken kategori de tilhørte, og deretter hvilken behandling de skulle få. I leiren satt det blant annet jøder, kommunister, politifolk, kvinner og lærere. De fleste var norske motstandsfolk. Motstandsarbeidet var sterkt i Midt-Norge, og det her sammen med den geografiske plasseringen, med lett tilgjengelighet fra sjøsida, gjorde at okkupasjonsmakten prioriterte streng kontroll av dette området. Trusselen om invasjon av engelskmennen var stor nettopp her. Det var også her tyskerne hadde sine gode hjelpere. Henry Oliver Rinnan, Carl Adding og Henrik Rokstad gjorde sitt for å forsyne leiren med fanger. Dette skulle også føre Inger Johanne Settem til Falstads kvinneavdeling. Det var Milorg i Trondheim som da sprakk på grunn av Rinnan som da infiltrerte seg i organisasjonen. Og så ble noen tatt, og så ble jeg tatt. Da lille julaften 43. For
Foruten nordmenn var det fanget fra 12 andre land på Falstad. Fra Danmark, Polen, Belgia, Russland og Jugoslavia. Alle med egne historier som startet i deres hjemland. Serberen Peter Krasuljas historie startet i Beograd. Hans og de mange jugoslavans sin skjebne viktige deler av Falstads historie. I et tysk-okkupert Serbia han som 20-åring en av de tusener av partisaner som kjemper imot okkupasjonsmakten. Med vold, terror og tortur drev tyskerne sammen med grupperinger av Serbias egne landsmenn som Ustasja-bevegelsen, etnisk renskning av jøder, sigøynere og serbere. Petar blir i 1942 arrestert av tsjetniske soldater og overlatt til okkupasjonsmakten. Han blir satt i en av de mange konsentrasjonsleirene. Når han kommer til Norge og Falstad, bærer han med seg minner om frykt fra tysk fangenskap. Petar igjen tilbake i Banjica konsentrasjonsleir, leiren han satt i før han ble sendt til Norge. 80 000 kvinner og menn ble henrettet her. I mai 1942 kommer det ordre fra føreren om at fanger skal sendes til Norge for å bygge veier og jernbane. Det mer økonomisk å la dem jobbe seg til døde der enn å henrette dem i Banjica. Vi ble fraktet med en elvebåt fra Beograd til Wien i Østerrike. Videre gikk ferden i lastevogna og lastebåter nordover til Norge og Trondheim. Vi ble der lastet ut, og vi så en masse folk der. Og flere av dem viste om en vedtekken. Vi visste ikke hvor vi kom. Vi visste ikke at vi i Norge. Tyskerne etablerte omkring 500 fangeleire i Norge. De jugoslaviske fangene ble først sendt til leire i Nord-Norge. Mange av dem skulle også oppleve Falstad. Skolehjemmet på Ektene nå inne i sitt andre år som SS-strafgefangenenlager Falstad. Men for Peter skulle det ta enda noen måneder før han kom hit. Han ble først sendt nordover i landet. Tyskernes krigføring på flere fronter gjør at de får store ressurs- og transportbehov i nord. Peter skal sammen med 30 000 andre krigsfanger, de fleste fra Russland, være med å realisere Hitlers drøm om Polareisenbahn. Jernbane, veier og festningsanlegg i nord måtte bygges. Ingen av disse fangene var ment å skulle kunne vende hjem. I løpet av krigen dør om lag 20 000 av de her fangene av sult, sykdom og henrettelse. Fangene på Falstad skulle også oppleve krigens mørkeste ansikt. Men opplevelsene fra opphold i leiren svært mangfoldige. Forholdene i leiren fulgte rytmen ute i krigen, og fangene var også prisgitt hvilket vaktmannskap som administrerte leiren til de ulike tiderne. I det første året etter etableringen 1941, og i andre perioder av krigen, beskrives forholdene der av mange som levelige. Dagen begynte da, med antreden. Det var oppstilling. Det var et bestemt mønster ute på appellplassen. De
eldste fangene, det var de som var lengst også, det var hadde seg slik, de tok de første plassene ved fløyen. Rør ikke de, de skulle stå der. Det måtte de bare få som ansiennitet. Hver morgen etter oppstilling ble det tatt ut folk til forskjellige oppgaver. Alle kommandoene hadde et navn. Det var gravekommando, brakkekommando, byggekommando, søppelkommando. Mange jobbet inne i leiren, men noen ble også sendt til bønder i området som trengte hjelp. Eller i skogen for å bære ned tømmer. Vi snakket jo i grunnen ikke noe særlig om hvorfor vi satt der. Men vi hadde det veldig hyggelig om kveldene før, når dagen var slutt, liksom. Så vi var jo i vaskekjeller og jobbet jo om dagen, da. Det finnes få bilder som beskriver livet i leiren under krigsårene. Men med kunstnerisk hånd skildrer fangene livet i leiren gjennom skisser, sanger og dikt. Norsk og utenlandsk håndverk vitner også om stor kunstnerisk aktivitet i leiren, til tross for et liv i fangenskap. Det vonde som var, det var når vaktmester kom med straffeeksersis, det var fysisk vondt. Men psykisk terror synes jeg var det verste. For oss som hadde vært borte, og vi visste aldri når de var ferdige med noe. Det kunne jo være en annen som var arrestert i samme sak, som hadde røpet noe, som hadde angitt et navn eller noe. Og i så tilfelle ventet du å bli hentet tilbake til misjonshotellet på nytt, til nye forhør. Og de forhørene var ikke noe koselig. Frem til mai 1942 var leiren administrert av leirkommandant Paul Schøning. Av fanget beskrevet som nok så human og lite voldelig anlagt. Likevel, i hans tid henrettes de første fangene i skogen. 7. mars 1942 dømmes 5 menn fra Trondheim til døden for å ha spredd engelske nyheter avlyttet med et ulovlig radioapparat. 4 av de 5 er jøder. Snart harner det til for alvor. Sjef for Sikkerhetspolitiet i Midt-Norge, Gerhard Flesch, er svært misfornøyd med forholdene i leiren og utnevner personlig nytt vaktmannskap. De som nå skulle styre Falstad er av en helt annen karakter. Det kommende året skulle bli et terrorens år for fangene i leiren. I mai arresteres en gruppe ungdommer fra Sunnmøre for å ha fraktet våpen fra England. Knut Hjorts er en av dem. Når vi da Olsens-gjengen kommer oppover der, det er 21 stykker da, så snudde selvfølgelig rytmen se på Falstad til det absolutt groteske. Jørgen Vogt fortalte etterpå at jeg var Linge, blant annet, at de skjønte ingenting. De forsto i grunn ikke hva i all verden det var som holdt på å skje. For det dævelskapet som begynte 17. mai 1942, det hadde ikke de drømt om kunne skje. Det var rett og slett bare om å gjøre og se om ikke noen kunne døde, eller i hvert fall besvime. Det var altså en løping, laufen, og det var å løpe inn i hoven til du overhovedet ikke kunne løfte bena mer. Og da var det jo de som kom sist i køen, så fikk seg slag av geværkolber, av stokker og staur. Og så kunne man gå daske til de som var først, fordi de sprang for fort. Så man forstår, systemet med tyskerne skulle straffes i begge enda. Når vi kom gående og møtte en vaktmester på trappa eller i en korridor, så skulle vi ta oss lua,
å gi vakt. Og så skulle vi si fange og navnet vårt. Og så be om å få gå forbi. Og det hette sånn, Häftling Alte, bittet for Bacon-Sudulfen. Be om å få gå forbi, aller nådigst, eller noe sånt. Så sa vaktmesteren, vekk! Hvis du da var i en korridor som var litt lang, så var det umulig å bli vekk med det samme. Så da kunne han snu seg etter deg. Halt deg, Fonne! Da hadde du ikke adlytt ordre, for du var ikke vekk når han sa vekk. Og da fikk du mer straff. Jeg ble kommandert til å legge meg på gulvet i første etasje. Med nesa ned. Og like ved så gikk det ei trapp ned i kjelleren. Og det var ei betongtrapp. Og så skulle jeg ligge i stram givakt. Og så var det en som tok meg i beina, så drog meg ned i kjelleren. Så hvert trinn, ansiktet slo nedpå hvert trinn. Hadde du fått ordre om å være i vakt, så måtte du pent være det. Så måtte jeg krype oppover og sleike opp blodet, fordi jeg hadde søla på drappa. Det syntes jeg var ei så vond, smertefull og fornedrende hendelse, at det står for meg som det verste jeg opplevde. Jeg syns det. I mai 1942 kommer en gruppe gisler fra Trondheim til leiren. Legen Carl-Viggo Lange er en av dem. Den første tida jobber han på leirens legekontor og har det nokså fritt, men hans frimodighet og mangelfulle respekt for nazistene provoserer Gestapo-sjef Flesch og hans vaktmannskap. Fordi jeg ikke hadde noe pokerfjes, så har det vel stått skrevet på mitt ansikt hvor motbydelig jeg synes hele denne forestillingen var. Og så plutselig så peker Flesch på meg og sier, «Und Sie, warum haben Sie nicht gesagt?» Så sa jeg at det er ingen som har bedt meg om å uttale meg, sa jeg. Ja, men her kan en fritt, enhver fritt si sin mening, sa han. Og dermed så gikk det jo en djevel i meg, så jeg sa, hvis jeg fritt kan si hva jeg mener, så er en diskusjon hvor den ene part er fanger, og den andre part har konsentrasjonsleiren som sitt avgjørende argument, det er en diskusjon som jeg ikke vil delta i. Og dermed så braket det løs av seg. Han flest ble så sinnet at og på appellen neste morgen så ble det høytidelig bortvist fra gisslene, mistet alle mine rettigheter som gissel, mine rettigheter som lege, fikk avsatt, ble avsatt fra legekontoret og overført til straffkompani. Når de andre fangene er ferdige med arbeidsdagen, må Lange igjen i gang med straffeeksersis. Den verste av vaktmennene, en 20-åring kalt Gråbein, driver nå soloeksersis av Lange til langt utover kvelden. Dette er en fysisk straffebehandling på grensen av det et menneske kan tåle. Når det nærmet seg midnatt da, og jeg skulle inn den i andre etasje denne cellegangen, ikke sant? Så måtte jeg jo åle inn i gården der på Falstad, og opp på den der balustraden som var rundt gården, og opp trappa til cellavdelingen hvor jeg skulle ligge. Og jeg husker spesielt en kveld da jeg hadde reist meg opp og skulle gå inn på cella. Så spurte Gråbein hvordan det står til. Jo, det er sunt med litt gymnastikk.
herr vaktmeister, sa jeg. Glemmer ikke det fjeset han satt opp da, altså. Forholdene i leiren varierte etter hvem som administrerte leiren. Det var et stort mangfold blant de syv ulike leirkommandantene og deres vaktmannskap. Ingen kunne vise nåde. Det var jo folk blant dem, en spesielt en ungdom, han var ganske ung. Han gråt han. Jeg påtraff han i kjelleren, og han kommer bort og legger handen på skulderen. Vi er galen, sier han. Og så gjør han bare sånn. Tar han handen opp for munnen. Du må bare ikke si det til noen. Men han var så en kar som gikk rundt og så ut som han hadde lyst til å dø i hvert øyeblikk. Altså. Så det var sånne folk blant dem. Det var ikke bare devler. Altså. Det var ikke. Men ute på marka så måtte han bruke stokken og stein. Og hva han skulle slå med. Turde ikke noe annet. Han var fanget i systemet. En av jugoslavene som overlevde Falstad var bosnieserberen Juban Vukovic. Han hadde sammen med to russere den tunge oppgaven å gjøre i stand gravene når noen skulle henrettes. Angsten for å grave sin egen grav var alltid der. Nils Alte satt i perioder på samme celle som Juban, og han husker når Juban og de andre gravene ble kalt ut. Vakta kom og hentet dem ved 1:30. Og da lå jeg våken, og da gikk de ut. De kom da igjen ved 6:00 om morgenen. Og skytinga skjedde som oftest mellom 6 og 7. Mange sabotasjeforsøk og den sterke motstanden de møter i Midt-Norge gjør at tyskerne, med reichskommissær Terboven i spissen, må stramme grepet. Den 6. oktober klokka 5 innføres unntakstilstand i Midt-Norge. Terboven kom til Trondheim, holdt en tale her den 6. og mente vi da at han hadde vært veldig snill med den norske befolkningen i forhold til ellers i Europa. I morgentimene dagen etter, den 7. oktober 1942, høres skuddsalva fra skogen. Til skrekk og advarsel for andre, henrettes 10 menn fra Trondheim, uten dom, som sonofra for en rekke sabotasjeforsøk de selv ikke hadde befatning med. Etter flere aksjoner i området Visten, Grane og Morsjøen, sitter nå en gruppe menn på Falstad, arrestert for ulovlig våpentransport. Den 7. og 8. oktober setter Gerhard Flesch midlertidig standrett på Falstad, i leirens gymnastikksal. Plutselig så hører vi døra i gymnastikksalen går opp, og så kommer der en ung gutt. De hadde fått lov å skrive et brev igjen, alle sammen. Og så denne gutten, så var ikke det plass utenfor på vinduet til gymnastikksalen, så han kom bort og stod i vinduet inn til snekkerverkstedet. Og så går vi tre stykker nedover og ser han står der og skriver. Og så spør jeg da at det, hva ble dommen? Og da tar han bare fingeren sånn. Han har ikke lov å snakke. Og skriver ferdig brevet, og så bare nikker han når han går. 23 fikk dødsdom. 3 av disse var under 20 år. Det er mange myter og historier omkring denne saken. En av dem forteller at den yngste ble kalt inn igjen til rettssalen. I føreren sånn, da, sa han som ledet forhandlinger. Som den humane personen han er. Så har retten besluttet å benåde deg til livsvarig tvangsarbeid. På grunn av din unge alder. Har du noe å tilføye? Ja,
sa Langås. Jeg vil bare gjøre den såkalte rett oppmerksom på at jeg har ikke bedt om noen benådning. Det er det hardeste jeg har hørt at noen 16-åring skal ha sagt. Om morgenen den 7. oktober henrettes disse i skogen. Ut på dagen så kom det inn en tysker med gummistøvler. Så sto jeg ved siden av en fra meg og gjengen. Han så på de gummistøvlene der, sånn. Ja, se. Ser du en rød bota med svart kant på? Ja, se. Dette var støvla til broren min, sa han. Nå er han død. Det er jeg som har lappa de støvla for noen dager siden. Den talen han holdt på torvet i Trondheim, den basertes på at det ble unntakstilstand i Trondheim, og samtlige norske jøder over 15 år mandige sådanne ble arrestert da de som var i Trondheim. Jeg var da 18 år og akkurat fylt, og var da den yngste, kan du si, av de som kom innover. De norske jødene gjennomgår to harde måneder på Falstad, før de sendes videre til Auschwitz og Buchenwald. Men til tross for de tragediene som var, var det likevel lyspunkter. En av jødene på Falstad, Kantor Grabowski, sto for ett av dem. Han ble kalt frem og sto på kumlokket, midt inne i hofen. Han var jo tysk, så dermed så kunne sikkert noen tyske sanger, og han ble kommandert da til å synge noen tyske sanger. Og en av dem, husker jeg i hvert fall, det var et sted av en soldat av Volgastrand, og da ble det tøst. Alle står oppstilt i rekke foran han. Han står vendt mot oss, og så synger flere sanger. Med en fantastisk røst. Jeg gråt altså, rett og slett, av å høre den nydelige sangen. Og så hadde du i tankene, hva i all verden, hvor er du henne? Du er jo i helvete på Falstad, og så får du noe så nydelig som det er reservert. Så det var i hvert fall en opplevelse som jeg aldri kommer til å glemme. Altså. Fantastisk opplevelse. Efter at det hadde gått 15 minutter og han hadde sunget de sangene, og SS-folkene, de sto helt stille. Det var dødsstille på Falstad. Det var nydelig vær, kaldt, og det er en sånn spesiell opplevelse å stå inn i en sånn atriumhistorie hvor du hører en fantastisk sanger synger. Og så efter kanskje 15 minutters tid, så begynner den sjeferhunden som stod utenfor vakthundene å ule over den stillheten. Og jeg hører ennå den ule, fordi at det var helt stille. Og da våkna SS-folkene til og begynte å kjefte og stå i. Og da selvfølgelig skulle vi ha skylda for at at dem hadde et øyeblikk vært normalt. Fordi at den var helt stille, og det var ikke normalt for dem. Når det da skjedde, så kom de, og da ble vi kommandert til å risne løvet på det store treet som stod inn på det. Og når vi hadde gjort det, så fikk vi beskjed, nei, jeg skulle bare gå bort i hjørnet, og så legge dere på maven, og så skulle vi ta ett blad i munnen, det vil si bruk munnen og ta opp bladet med. Og så skulle du åle over til andre siden av gårdsplassen, som jo er 70-80 meter, og så legge fra deg bladet der i en dunge, krype tilbake og rydde hele gårdsplassen for blader.
Nå hadde det jo de håpet på at fangene skulle applaudert til dette synet, men de snudde ryggen til. Når det var gått, så var det jo en av disse unge SS-folkene som sparket til dungen som lå der. Så det fløykt utover en god del av det. Så når vi da tok sammen det igjen, så ble vi jaget opp. Men den balustraden som går inn på det, den er godt over en meter høy den. Og det er tungt å komme seg opp på den balustraden når du har lukket kruppet en 2-3 timer. Og så da kom de igjen og begynte å... Når vi hjalp de eldre opp da, hvis det var noe yngre, ikke sant? Og vi var jo stiv selv, så jeg vet hvor stiv de eldre han var, altså. Og da fikk jo vi forferdelig mye juling av stokkene som de slo. Og da slår de jo på armen, på muskulaturen med stram, slår opp i hodet på deg og nyrene på deg og ryggen. Det er jo sånne plasser at de vet gjør vondt. Og det var en historie som egentlig blitt veldig mye gjenfortelt på grunn av at det var noe så unik, den måten de rett og slett håna de voksne jødene måtte ligge og krype der med et blad i munnen frem og tilbake i 2-3 timer. På grunn av at vi som var ca. 30 norske jøder hjem her blant nordmenn, så var det mye hardere for meg å være ute på der og bli hundsa med på den måten som vi ble. En gang jeg kom til Auschwitz og Buchenwald, hvor det var 10.000-vis av fanger som både var jøder og ikke-jøder, ikke sant? Da merket man ikke at man ble hundsa med på samme måte. Det var vanskeligere å godta det her på Falstad. Det var en steinhard leir for oss. På grunn av at de som var vakte der, og han lederen som var Gestapo-sjef i Trondheim, var en antisemitt. Våren 1943 roer forholdene seg noe i leiren, men det kommer stadig nye fanger. I Korgen-leir er språkmektige Peter en trussel for tyskerne. Han har smuglet inn i leiren nyheter fra verden utenfor, og sendes i august 1943 til Falstad. Ja, da vi kom på Falstad, da ble vi med det samme satt på en celle. Der var i cellene en polak, en jugoslav, og det var to russere. Den første dag, når jeg fikk den falsad fangedrakt, jeg møtte den Jovan Stefanovic. Han spurte meg om jeg er jugoslav. Jo, det er jeg. Da sa han, hvis du blir satt på cellet, det er det farlig. Som fange i leirens dødscelle, forstår han raskt at alle jugoslaver og russere som kommer til Falstad, kommer hit for å henrettes. Ja, det var en dag i begynnelsen av oktober. Da på ettermiddag, fram på kvelden, kom kommandanten inn i leiren. Og på gården der, og han ropte Ljuban. En kort tid etterpå så gikk han med disse to russere ut med sånn spade og alt, gikk til Falstadskogen. Neste morgen, vi visste ikke hvem skal bli skutt, for hvor mange mann de har gravet. Gravene. Og da spurte jeg Ljuban, hvor mange skal bli skutt? Jeg tenkte, hvem er kandidat for å bli skutt? Derfor at jeg fikk høre av de norske fangene at det er farligst for disse som sitter på cellene. Og da sa han fem. Da begynte jeg å kalkulere hvem kan være. Det var to russere, en polak var på celle, og Mitar og meg, vi var også på celle. Det er fem.
Samme kveld kommer det en bil inn til Falstad-leir. Den har med seg to russere som tatt under fluktforsøk. Denne kvelden sitter sju fanger i leiren i frykt for å bli tatt med ut i skogen, der fem nye graver gjort i stand. I påvente av hva som skal skje, går Peter bort til den norske brakka. De to russerne også der. Vi snakket litt, og da begynte vi å synge den partisansong. Og da kom to gestapomann inn i barakken. Og de ropte, ja, klart og tyst, de spurte, hvor sind de russen? Og da anmeldte seg disse to russere, kom til dem. Og de tok russene med seg til den bilen. Men ved utgangen så vendte seg disse to russere og hilste med faste, hva er det neve? Og de sa, «Здравствуйте, товарищи!» Og de gikk med disse. Og de har tatt de andre to russere som var på cellen og på laken. Da slektes lyset inn i fangeleir. Det blir mørkt. Og da startet bilen og gikk i retning til Falstadskogen. I løpet av krigen blir minst 74 jugoslaver, 121 russere og 43 nordmenn henrettet i Falstadskogen. Morgenen etter henrettelsene forstår Peter og hans to kamerater, Jovan og Dragljov, at eneste mulighet for å overleve å flykte til Sverige. Ved hjelp av en knipetang de hadde fått av en av sine norske venner, greier de natt til 31. oktober å komme seg ut av leiren. De springer østover, og etter tre dagers flukt over fjellet når de friheten i Sverige. Natt til 4. og 5. mai 1945. Tyskerne forstår at slaget tapt, og vil slette alle spor. I nattetimene graves omkring 100 lik opp fra skogen. Tre lastebiler fylles og kjøres til havna, der en steinfylt båt ligger og venter. Båten fylles, sendes ut på fjorden og senkes. Der ligger den enda. Ja, det husker jeg da porten gikk opp.
Det var et jubeltog. Vi var... Noen gikk, noen ble bilt opp til Rognan. Der stod det ekstra tog som jernbanen hadde satt opp. Og det kjørte vi til Trondheim. Vi hang ut av vinduene og vinket. Hele veien stod det folk og vinket. Alle sted så langt vi kunne se var det norske flagget oppe. I dagene etter frigjøringen skifter leiren navn fra SS Strafgefangenenlager Falstad til Innherad fangeleir. Vaktmannskap og fanger fra krigsårene skifter plass. Det er nå norske og tyske nazister som utgjør fangebelegget i leiren. 7. juni 1945. Gravene i Falstadskogen skal åpnes, og offrene skal identifiseres. Graveren Juban er igjen tilbake i skogen, nå for å være med og lokalisere gravene. Når han gjorde i stand gravene under krigen, gjorde han sitt til at lokaliseringen skulle være mulig. Han rissa tegn i trær og talte skritt ifra veien til gravene. Denne gangen er det norske og tyske nazister som er gravere. De tidligere fangene er igjen tilbake på Falstad. Nå for å minnes den tida de delte her. Og de som døde her. Skogen står der i dag som den gjorde den gangen. Snart som eneste vitne. Jeg tenkte, hvis jeg ikke har rømt, da skulle jeg sikkert være under noen av disse pyramidene.